Sikkert flere secrets man må ha dobbelt opp for. Bort her er skall, eller? Hva er det bakket der? Full ammo. Så kan vi begynne på health og shield. Nå tror jeg er ferdig på det området her. Frekt. Det her er skall, sikkert. Jeg trenger ikke dette, vet du. R. Barn Heat Seeking. Dette jeg skulle, så det var bra vei. Hva er hun? Is still viable. We are at great risk, Dr. Hayden. It's okay. The Doomslayer's here. Og der er en super shotgun. Into clean control of Argent energy. It powers this facility and is broadcast throughout the universe from Argent Tower, providing all the energy a family needs to live a fun and productive life on Earth and the surrounding colonies. But we can't do it alone. It takes a team to make it happen.
A team of people full of energy. Potential energy. Unleash your potential with the UAC. Thank you for your interest in Argent Energy. Jeg så det at det var noe... Først... Weapon upgrades. Ja, ned her. Det er plasser på bra steder, ass, de secretsa. Det er sånn, hvis du ikke lighter etter dem, så misser du dem. Completed in 2127, based off a prototype developed by Samuel Hayden's research team, the Argent Tower is the Argent Inductor. På en måte så er det spillet her sånn mye lettere enn Doom Eternal, ass. Pass over. Et headshot til. Sånn, da skal det være noe syk. Hva er greia da? Ammunition fireball assumed use experimental heavy damage rounds. Jeg håper det ble sniper. Quad damage. Hva er challengene? Perform 4 neck or jawbreaker glory kills on the imp. Ikke si om at imp er den der... Den der? Nei. Summoner. Imp. Ja, det er de, ja. Ja, ok. Det er ikke noe stress. Dem er det mange. Og den der blir ikke noe, tror jeg.
Jeg må bare på dasset. Jeg tror vi kan skyte sånn som på bunnstøyene. Skyte de kanonene hans. Okay. Bare husk å ta de impsa bakfra. Han tar finishing move på meg og greier. Disrespect. Faen! Reduce recharge time between explosive shots. Sure. Direct hits on imps. Det easy. Hvordan andre der? Og tre sånne points. Ja, kjør. Safe
Kanskje han var det svære jævlen som forløpte meg til. Kom der. Demonic presence eliminated. Lockdown disengaged. Det der det eneste rommet som minner meg litt om Doom Eternal så langt, det rommet her. Se på Doom Eternal så det som hele tiden sånne rom. Du går liksom bare fra rom til rom til rom hele tiden. Se der. Nei. Oh my god. Sånn er det. Så den markeren liksom armoren der? Kan det jo ikke være det. Der borte det secrets. Helt på motsatt side.
Accumulator's energy signature indicates that it is nearing the top of this Argent facility. If she ruptures that accumulator near the Argent Beam, she could open a portal to their world that we will never be able to close. Det burde egentlig gå ned igjen, men... Nei. Her det noen greier. Dritter meg ut nå. Nå får jeg ha vært der før, inni der. Kul bane der, ass. Safe levels. Lockdown. Any damage. Det ymsa der, når jeg drar på bak da.
remote presence eliminated. Lockdown disengaged. The road to hell is paved by Argent Energy. Litt mer liv. Ta bare liv og, liv og armor andre gang. Så blir det bra da. Kødder du, eller? Det er ikke samme ammo, da. Challenge complete.
1,8. Ikke sånn du gjør det. Men I kukken... Challenge. Increase effectiveness of equipment items. Ah, det ikke så veldig viktig. Arm with the combat shotgun, limit 10 unrolling with explosive barrel damage before the panel expires. Så lett å grenne. Var det litt for lett? Easy. Og jeg trenger den rampen. Here's a piece of tech, it's affected as blah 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 blah. An invisible cloud of ionized argon. Oh, I think I'll ever see us. Yes.
and I don't care. Welcome to the UAC, opening the gates of hell with the key to the future. Helvete. Og jeg skal prøve å komme ut. Eller? Nei, jeg warpa til helvete. Cool. Hell portal is now open back on Mars. Lost in the hell dimension, you're unable to stop the demons from absorbing our world, kill everything you see and find a way back to Mars. Så dette er helvete. Jeg har mye poeng da. Er det våpen? Ja. Set up a portal device at the tomb. Use the light poles to mark our path. Så hvordan kommer man inn der da? Er det den her, liksom? Her er den nå.
Motorsag glemmer jeg helt det. Nei. Det var bare tilbake hit. Hva er dette? Ghost Cannon. Ah. Den er vild, da. Det står om denne. Er det sniperen, liksom? Da blir det jo den. Skal det gå an å komme seg opp hit og dit og overalt, da? Nå driter jeg. Fuck it. Det skjer så mye her nå som jeg ikke skjønner. Det irriterer meg noe grenseløst. Langt fra like mye action så langt som jeg begynner å tørre nå.
Nå lurer jeg på, den er rød, åpner den røde døra da? En blå skull. Nei, yellow skull. Nå kan jeg åpne yellow døra da. Hva er challengene forresten? Earn 4 Praetor Tokens. Use power-ups. Jeg vet jo ikke hvordan man gjør det heller, da. Nei, power-ups, det må jo være sånn code damage og sånn det. Perform 4 leg sweep glory kills on Hellraiser. Hellraiser, hva er det, ja? Attack right leg. Nei, det var en sånn en da.